Det er klart at Museet for samtidskunst har hatt stor betydning for samtidskunsten. Da det kom i 1990 etterlengta, så var det jo noe helt nytt, et museum for samtidskunst i Norge. Og konkurransen var jo heller ikke den gang veldig stor. Kunstnernes hus, Henny Jonstad kunstsenter naturligvis. Men det at det kom et statlig museum med samtidskunst i navnet, ga jo en helt ny synlighet til samtidskunstbegrepet. Det var åpenbart veldig viktig. Museet fikk selvfølgelig fra første dag en viktig oppgave som en slags historieskriver for norsk samtidskunst, og virket naturligvis sterkt kanoniserende. Og det at det kom et museum som kunne vise internasjonale kunstnere som Pistoletto, Boltanski, Yves Klein, Robert Smithson, for et norsk publikum var selvfølgelig også veldig viktig. Mitt inntrykk er nok derimot at det i kjølvannet av sammenslåingsprosessen kanskje mistet noe av betydningen, eller i alle fall at det ble mindre synlig, og utstillingsprofilen kanskje også mer ujevn. Det var i alle fall en periode der museet ikke var særlig vitalt. Og derfor blir det ekstra interessant å se om museet nå med nytt bygg kan gjenvinne plassen som et sted der folk føler at virkelig vitale og viktige ting skjer. At både et bredere kunstpublikum og kunstinstitusjonen selv kan oppleve det på den måten. Hvilket forhold museet har hatt når det gjelder publikums forhold til samtidskunsten, synes jeg ikke er så lett å gi et klart svar på. For i en viss forstand er det åpenbart at det at man har et museum for samtidskunst, som da alt på til har samtidskunst i navnet, er med på å synliggjøre at dette er et hus der publikum og alle kan komme og se samtidskunst. Samtidig så har det jo vist seg relativt vanskelig for museet å nå ut til et stort publikum. Så i hvilken grad museet har klart å utvide, hva skal vi si, kjernepublikummet som uansett ville komme til å sette samtidskunst i Norge, er ikke så godt å si. Men selvfølgelig at det har vært der og gitt det tilbudet, det sier seg selv at det har vært viktig overfor et publikum. Men det er vel ingen tvil om at museet kunne og burde kanskje nådd ut til enda flere, men samtidig som Jan Brochmann skrev allerede da museet åpnet, så er det jo alltid en balansegang mellom å nå ut til mange og gi et faglig, forsvarlig og ordentlig tilbud. Det er nå en gang sånn at kunst er og skal ikke være ren underholdning. Igjen, når det gjelder utfordringene Samtidsmuseet har hatt, så var museets første direktør Jan Brochmann egentlig inne på tre helt avgjørende utfordringer allerede da han tiltrådte i en tekst han skrev. Det første var det åpenbare faktum at huset museet flyttet inn i ikke var bygd for kunst, men for en bank. Det er blitt gjentatt til det kjedsommelige gjennom årene at arkitekturen i dette huset er dominerende og krevende for den typen kunst et oppdatert samtidsmuseum må og skal vise. Ikke desto mindre så har jo noen kunstnere klart å tilpasse seg arkitekturen bedre enn andre. En annen utfordring han var inne på var det åpenbare faktum at det er krevende å skaffe et stort publikum til den typen kunst som Samtidsmuseet skulle komme til å stille ut. Og igjen at det er en balansegang mellom publikumsantall og det å gi et faglig oppdatert tilbud på et høyt nivå. Og en tredje utfordring, var jo dette med innkjøpsbudsjettet, at museet alltid har hatt et innkjøpsbudsjett som ikke har stått i stil til utviklingen i internasjonal samtidskunst. I tillegg så har det jo også vist seg veldig krevende å opprettholde et jevnt og godt utstillingstilbud over hele perioden. Det er et museum som hadde både store forventninger knyttet til seg, og
hadde veldig mange oppgaver de skulle utføre med et utgangspunkt som ikke var så lett. En samling som inneholdt veldig lite internasjonal samtidskunst. Så det er klart at det sier seg selv at da er det en stor utfordring å hele tiden lage gode utstillinger og gjøre alt det andre man skal gjøre. Og det har jo også gjort at profilen gjennom årene har vært ujevn. Jeg tror at museets største utfordring i dag i kjølvannet av den litt mer usynlige fasen det gikk inn i etter sammenslåingen, er rett og slett å i større grad skape en god profil på et jevnt høyt nivå og skape en form for ny begeistring for institusjonen. At man klarer å formidle at dette er et vitalt sted der de virkelig spennende tingene skjer. Og både overfor kunstinstitusjonen og kunstmiljøet selv, og overfor et bredere interessert kunstpublikum der ute. Jeg tror at terskelen for å se samtidskunst i Norge er blitt lavere. At man har hatt et museum for samtidskunst har åpenbart bidratt til det, og at den såkalt vanskelige samtidskunsten nok er blitt noe mer husvarm hos et bredere publikum enn før. Men fortsatt så er det jo sånn at publikumstallene ikke er noe å rope hurra for, og jeg tror nok at veldig mange fortsatt opplever terskelen som ganske høy. Og jeg tror nok også, sånn som jeg ser det, at museet i for liten grad har klart å hente næring fra den sterke internasjonale interessen hos et bredere publikum som det de siste par tiårene har vært for samtidskunst. For eksempel i England, at samtidskunsten på en måte er blitt en del av en bredere populærkultur internasjonalt, synes jeg museet for samtidskunst i relativt liten grad har klart å hente næring fra eller avspeile. Jeg husker en god del utstillinger. En som er interessant å trekke fram fra de siste årene, fordi den er et eksempel på en utstilling som jeg mener klarte å jobbe med arkitekturen på en fruktbar måte, med den vanskelige arkitekturen her på en god måte, det er den danske kunstneren Kirstine Ropstorffs utstilling, som rett og slett fikk dette rommet i første etasje til å se ut på en måte som jeg synes jeg ikke hadde sett før. Det er en utstilling som var mystisk, rar, interessant, der natur og kultur møttes på fascinerende måter. Hun hadde altså brakt nærmest norsk granskog inn i museet. Så visuelt står den sterkt igjen. Men jeg husker, da jeg tenkte tilbake, så tar jeg med å huske mange separatutstillinger. Enten det er tale om utstillinger som har vist et livsverk, eller utstillinger som har vist nyere arbeider. Enten det er en ung kunstner som Mathias Fallbakken, eller utstillingen av Kjartan Slettemarks livsverk som ble vist i fjor, som var et interessant eksempel, synes jeg, på en utstilling der museet klarte å både jobbe mot et relativt bredt publikum, men samtidig lagde en utstilling som hadde stor interesse i institusjonen selv. Kanskje sier det at jeg husker separatutstillingene klart best noe om at det har vært det relativt tradisjonelle utstillingsformatet har stått sterkt i historien til Museet for samtidskunst. Det sier kanskje også noe om den måten man har valgt å lage utstillinger på, selv om det naturligvis har vært mange ulike utstillingsformater og typer gjennom årene. Forventningene til det nye Nasjonalmuseet er formidabelt store, vil jeg si. Alt vi har hørt så langt tyder på at vi kan, bør og har høye forventninger til et sånt museum. Det er da også dette som alle har ventet på siden sammenslåingsprosessen begynte. Jeg registrerer også at museets direktør Audun Eckhoff
både lover lavere terskel i det nye museet. Det er interessant siden terskelmetaforen var den som museets første direktør Jan Brochmann la så stor vekt på. Han lover, Audun Eckhoff igjen altså, lover bredere publikumsappell og en bedre internasjonal profileringssynlighet for den norske kunsten. Dette er veldig mye, men det er ingen grunn til å ikke håpe og tro at det burde være gjennomførbart. Men det kommer altså å bli vanskelig og kreve mye jobb. Når det gjelder museer for samtidskunst spesielt, så håper jeg at samtidskunstbiten i det nye museet igjen vil bli synligere og få en mer markant plass i helheten, og at museet i enda større grad både klarer å bringe viktige lage utstillinger av viktig internasjonal samtidskunst i Norge, og også bringe sentral norsk samtidskunst ut i lignende museale institusjoner internasjonalt.